Hei, jeg heter Håkon Aars. Jeg lege, psykiater og seksolog, og jeg har jobbet med samliv og seksualitet i over 30 år. Og nå har jeg skrevet en bok om menns seksualitet som ser sånn ut på forsiden. Jeg har skrevet denne boken fordi i alle disse årene hvor jeg har arbeidet som psykiater, lege, seksolog, så har jeg funnet ut at pasienter, klienter, synes det er vanskelig å ta opp tema seksualitet. Mine kolleger synes det er vanskelig å ta opp seksuell helse i konsultasjonen. Og fordi at på grunn av dette så ser jeg at det trengs en bok på pensum både for leger, sykepleiere, psykologer om dette temaet. Ikke minst så er det viktig å ta opp menns seksualitet, fordi menn spesielt, synes jeg, har et problem å snakke om disse litt ømtålige temaene, og derfor så blir det ofte ikke tatt opp det hele tatt. En annen ting er at det er jo en fagbok, men det er også en bok for, ja, for hvermannsen, for å si det sånn. Boken er bygget opp i tre deler. Den første delen omhandler seksualitet generelt, og ikke minst om kommunikasjon om seksualitet. Så har jeg en andre del som tar opp dette med de vanligste mannlige seksuelle problemer som vi møter, som jeg møter. Og del 2 omhandler det jeg har kalt for menns seksuelle mangfold, som blant annet tar opp dette med og tiltrekning til en av samme kjønn, som tar opp dette med transproblematikk, og som tar opp dette med tenningsmønstre som er annerledes, sånn som fetisjisme og sadomasochisme og sånne litt spesielle ting. Jeg har også i mange år hatt spalter både i aviser, blader og på et internettsted om helse, hvor jeg svarer på spørsmål fra folk som leser dette her, og har dermed fått masse brev om seksuell helse, ikke minst i forhold til menn. Og derfor så har jeg ved hvert kapittel i denne boken brukt et brev med spørsmålsvar for å illustrere kapitlets innhold. Når det gjelder denne boken så opplever jeg at den har blitt veldig godt mottatt, både blant fagfolk, og blant, holdt på å si, alminnelige mennesker som synes at den er lett å lese og lett å forstå.